det er ikke første gang I den palestinske intifadaen at det stille perioder, men det galt å tro at oppstanden over. Både Vestbredden og Gaza en kryttende, så det bare spørsmål om tid. Intifadaen starter igjen. Tá filmando? Tá filmando. That is something else. He says Citrus County is the only county in Florida that allows swimmers to touch manatees just like that, give them a tickle.